Ja. Så vi lar den video. Forresten, dette er en skatepark som heter B2. Den har vi laget selv. Ser du? Det var så mye standard. Og så, her er sånn droppeting. Og så, og så har vi lagt hoppe. Altså, skaten er vår plan vårt, da. Ja. Og hvis det, vi håper det er ingen som vil komme her. Takk. Så, hei, hvem er du? Hvorfor er du her, da? Hvem er du? Hei, bud. Hallo, bitch. Bitch. Hvorfor er du her? Bula! Fuck you! Du skal ikke være her, dette er privat skateplass. Kom igjen! Kjenner du? Kom igjen! Kom igjen! Kom igjen! Kom igjen! Dra deg vekk! Kom igjen! Ikke dra deg. Kom igjen! Kom igjen! Det var han nede og håpet jeg. Hallo du, du fyrer en pizza. Dette er en privat plass. Gir han seg? Eller gir han seg ikke? Stikker du ut? Hva? Stikker du ut, sant? Kom aldri her igjen! Nei, får du få... Ja, sorry for det slagsvinger, men vi måtte bare gjøre det. Var det køyte? Ja, han skal vekk han. Ja, du bare filmer litt, jeg. Du bare filmer meg? Ja, han der fyre med sånn monster-kjenskrev. Han skal aldri komme igjen, altså. Han er bare så stygge! Ja, endelig var vi kvitt her nede, vet du. Og en dust. Ja. Oi, shit, ass. Jeg håper ikke noen som kommer hjem! Så... Deg igjen? Hvem er det? Nei, det er en annen fyr, du. Ja, Timmy! Du skal egentlig ikke være her, du. Det er min venn. Ja, sorry. Jeg visste ikke dere var venn. Nei, du. Er det litt som vennen? Så! Han klikker jo helt av med røde bukser og...